Mine damer og herrer, dagen har kommet, sesongavslutning av Rent Laken. Og for en sesong det har vært. Det har vært noen sinnssyke oppgjør vi har hatt her på podden. Det har vært noen sinnssyke gjester vi har hatt her på podden. Det har vært noen sinnssyke fotballeksamener som har blitt levert, både i positiv og negativ forstand. Men vi har hatt det moro, har vi ikke det? Nå nærmer det seg EM, det nærmer seg sol og god stemning, og da er det vanskelig å trekke folk inn i den heimen her. Ikke bare det, vi er nødt til å spikere litt, snekkere litt, få på plass en til og med enda bedre sesong 2. Så gjerne ikke nøl med å sende meg masse tilbakemeldinger. Er det noe dere savner fra den podcasten her? Er det noe dere rett og slett har lyst til å se mer av til neste sesong? Da er det bare å sende av gårde en melding. Så er det også bare å abonnere på YouTube dersom du ser det her, og også legge inn en 5-star rating på Spotify, så stiller vi kruttsterkt fra første serierunde igjen i august. Og hvem vet, kanskje, bare kanskje, kommer en liten spesial eller to i årets Euro 2024. Kvinnen som skal avslutte hele denne sesongen er ingen ringere enn Christine Arntzen. En radiohost og programleder som jeg tror vi kommer til å se veldig mye mer av i årene som kommer. Hun er ekstremt dyktig i det hun driver med, men er hun dyktig i fotball? Det gjenstår å se. Hun har pitchet inn en liten fotballinteresse hva angår Manchester City, les Erling Braut Haaland. Men i dag så er det ikke City som skal ut i aksjon. Det er mitt kjære Arsenal for mange, mange år siden. Dette her er en ordentlig avslutning på sesongen, da vi skal se 2006-finalen av Champions League. Arsenal spilte, Barcelona spilte, og resultatet, det vet de som vet. Jeg kommer til å holde det hemmelig for Christine, for denne kampen har jeg lyst til å se lenge. Så legg igjen gjerne en kommentar på det også, dersom du vil se mer av retrokamper. Vi kan dra det litt tilbake i din tid. Vi har godt av å se litt gamle klassikere. Og utover det så gleder jeg meg veldig til å slå en god prat med Christine. Rent Laken presenteres av Fotmob, din kilde til alt av fotball. Last ned i dag for å få oppdateringer på resultater, overganger og ikke minst for å følge med på dine favorittspillere og klubber. Nå er det Champions League-finale vi skal se på. Ja. Denne kommer ut på dagen det er Champions League-finale. Kult. Som spilles mellom Dortmund og Real Madrid. Åh, det er jo perfekt da. Men vi skal se på noe helt annet, vi. Ok. Vi skal se på Barcelona mot Arsenal 2006. Laget ditt. Det er laget mitt. Du vet hvordan det ender? Jeg vet hvordan det ender, ja. Men jeg vil holde det hemmelig for deg. Ja, ok. Da, ja. Fordi den her har jeg bare hørt ting om. Jeg har aldri sett den. Åh, gøy. Ja. Og da lurer jeg også på, hvor mye fotball har du sett, Christine Arntzen? Velkommen skal du også være, takk, forresten. Takk, vi bare gikk rett på. Ja. Nei, altså sånn, jeg har sett en del fotball. Jeg har jo vokst opp med det. Jeg har hatt lillebror og stebror og stefar og pappa og alt mulig som har vært veldig fotballinteressert. Yes. Så det har vært mye Manchester United hjemme hos oss. Ja. Jeg har vært innom alt fra å være Roma-supporter. Oi, hei. Jeg kan synge litt for deg. Ok. Vent da, hvis jeg kan fortsatt. Unico grande amore, e dante, tanta gente, eva suspira. Jeg husker det. Hva kan du italiensk? Nei, dette her er Romas fotballlåt. Det er jo fort italiensk da. Ja, jo, det er det. Bare, ja. Så det har vært litt sånn type ting, men ikke noe sånn, jeg er ikke noe sånn super fotballfan. Jeg har bare fått en sånn Haaland-obsession. Ja, stemmer. Det ser man jo nå, ja. For du kommer fra en United-familie, og du stiller i Manchester City-drakt. Yeah. Hvordan går det? Jeg har ikke tatt med meg hjem. Nei, du har ikke det, nei. Nei. Men hvor, altså det er årets drakt, men ja. Når kjøpte du den? Kjøpte du den før sesongen? Jeg kjøpte den, det er ikke så lenge siden, i påsken, rett rundt påsketiden, ja. I år. Så jeg synes jeg så finst ut i blått, og det er Haaland bak, så da var det sånn, check, da kjøper jeg den. Det verste er, jeg eier nøyaktig samme drakt. Ja, du gjør det. Den er bak deg der. Ikke si at den er sånn signert. Hvis du, nei, hvis du snur på den, så ser du bak Bob. Bob. Oscar Bob. Oscar Bob. Ja, jeg kunne i hvert fall det. Ja, men der er det god. Nei, for jeg er jo glad i at nordmenn gjør det bra i utlandet. Ja. Men jeg begynner jo å bli litt lei av Haaland. Det skjønner jeg. Som Arsenal-supporter, så har han forårsaket to sesonger nå. Men min nesten, for min kjære klubb. Ja, hvordan gikk det sånn? Nei, la oss bare si det sånn at mange sier at Arsenal bottlet ligaen i år. Mm. Det vil jeg ikke si. Jeg vil si at City bare er bedre. Ja. Jeg er så lei av det.
Ja. Ja, men såpass stor skal jeg være. Men det er jo liksom win-win da, fordi nå har du Martin Ødegaard, og ja, så har vi liksom Haaland der. Jeg føler bare sånn, vi kan bare spre det litt sånn rundt, og så kan jeg, som ikke er sånn, jeg bare hopper på den som er liksom, jeg synes er kul. Ja, men jeg synes det er fair. Så kan jeg bare ta den, så vinner. Men Roma synes jo jeg er dritfett. Hvorfor havna du der, og hvorfor forlot du? Hvis du skjønner hva jeg mener. Det er så sykt klisjé som at jeg hadde et crush på en som heiet på Roma. Okay. Og så hadde jeg liksom, jeg tror, var det Totti, ja, han het, han som spilte der. Yes. Og jeg bare sånn, det er min favorittspiller. Jeg gjorde det til min nye personlighet. Satt ja, hjemme og pugget YouTube og alt. Så det var ikke noe dypere enn det. Og om de vant eller tappte, det fulgte jeg ikke med på. Jeg bare skulle på en måte bevise til han at jeg også bare tilfeldigvis heide på det kjempespillet. Men jeg synes det er fett. Altså, hvordan kul er du? Du er 98? Åh, takk, jeg er 96. Ja, du er 96, ja. Ja, nei, for jeg er jo i en generasjon der veldig mange likte Liverpool på grunn av Fernando Torres. Ja, hvis det ringer noe bedre. Ja, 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 ja. Men jeg synes jo det er en, selv om det ikke funket mellom dere, så vil jeg fortsatt si at det er en mann av kultur. Det er det. Da det er Roma, som jeg synes er, det er et fett lag. Men jeg ble Arsenal-supporter, og de har spilt én Champions League-finale, mm, og det er den som er på skjermen her nå. Ja, det, jeg var så opptatt av å snakke med deg. Ja, men det er det. Vi har ikke begynt før nå. Der er det kickoff, og dette her er jo i Frankrike. Stadrena, kan det stemme? Noe sånt? Se, der sliter jeg også. Noe sånt. Men det er jo da litt pikselert. Men jeg synes det er veldig deilig, for du kom jo med denne briljante ideen da folk er litt hektiske. Ja. Og når jeg skal prøve å få inn folk til å se kamp i helger, så kan det være litt problematisk. Det skjønner jeg veldig godt. Men du sa jo, hvorfor kan vi ikke se kamper i opptak? Vi ser noe i opptak. Det er helt genialt. Og jeg synes det er litt gøy at du valgte Barcelona nå. Jeg var jo i Barcelona for 2 uker siden. Yep. På Barcelona sitt fotballmuseum. Og fikk liksom se gullballene til Messi og alle pokalene. Så du var inne på stadion og hadde tår liksom? Det var jo, de driver og bygger den om, så de har et slags museum ved siden av, som okay, man kunne gå da. Og så er jeg jo samme management som Ingrid Engen. Riktig. Som nå også vant i helgen. Og det er stas. Altså, ja, det får ikke nok oppmerksomhet, synes jeg. Og Barcelona, er ikke det andre titlene hennes? Jo, jeg tror det er, jo, jeg tror det er det tre, eller kanskje hennes andre, men jeg tror det er vel ja, sånn 3 ganger på rad nå. Ja, for hun var jo med i fjor, og da tok de jo en treble. Ja, ja. Og men jeg er helt enig, og det som er litt endring nå, da, det er jo at kvinnefotball, det ligger ute i mye lettere tilgjengelighet. Ja. For det før så måtte man jo grave ordentlig. Hvor da, finner jeg det her? Ja, jeg tror jeg bare så cupfinalene for damer, ja. Men nå jeg synes jo det tar seg opp, også i forhold til EAFC, som er liksom det nye FIFA. Mm. Damen ble implementert, og det er sånn, i starten så var det mange som reagerte skikkelig på det og sånt. Men jeg tenker sånn, ok, hvis du ikke har lyst til å bruke damer, bare ikke bruk det. Ja, det er sånn. Det er sånn, det er ikke sånn, tvinger deg til å spille med det. Folk skal alltid reagere på sånt. Det er så sinnssykt typisk. Og det, ja. Ja, og det eneste det gjør, det er jo å engasjere kanskje en yngre generasjon med jenter. Ja, og det er liksom inkluderende. Ja. Altså, det er jo ikke noe negativt. Altså, ja, fordi for din del der, jeg vet ikke hvordan du stilte deg i forhold til fotball og proffdrøm og sånt, men du hadde jo ikke noen forbilder sånn sett. Nei, altså, for å liksom oppsummere min fotballkarriere sånn veldig kjapt, så er det bare å kalle det lat. Ok. Fiskespiss, eller? Ja, eller jeg ville sats på høyre midtbane. Bare fordi at jeg var rask. Jeg var veldig rask. Det skal jeg faktisk skryte på meg selv. Fortsatt? Nei. Jeg ble litt tungere jeg var med året, ja. Men jeg var veldig rask. Så jeg tror de plasserte meg strategisk, fordi at jeg løp så fort frem og tilbake. Men okay, jeg var null teknisk. Yep. Så jeg mistet jo ballen. Jeg løp fra ballen liksom, famlet litt mellom beina. Så bare, oi, måtte jeg snu og løp tilbake. Så jeg var jo med ganske lenge. Jeg tror jeg spilte i 5-6 år. Vart okay, på Gotia Cup og Dana Cup og alle disse. Så du har tingene, fått hele den opplevelsen der, ja? Ja, og elsket det. Men elsket mest å spille da, eller nei, å være på tur? Det var det jeg skulle ja, si. Fordi, grunnen til at jeg kalte det lat er fordi at jeg ble glad når vi røket, sånn at jeg bare kunne sitte og se på alle andre spille fotball og spise is og se på gutter. Ja, og men den er valid. Ja. Jeg liker at du innrømmer det, for det, jeg vil si at jeg hadde en liten snev av det. Jeg synes ikke det var forferdelig å ryke ut. Det synes jeg ikke. Nei. Men det var liksom når vi spilte B-sluttspill og tenkte sånn der, ja faen, det har egentlig ingenting å si om vi vinner det her eller ikke. Da er det bedre å herje litt. Så er det alltid et eller annet sånn sykt lag som bare er sånn sykt gode, føler jeg. I hvert fall når vi så på, som bare vant alt alltid. Så vi bare sånn, ja, vi kommer til å ryke uansett. Så det var ikke så farlig. Nei, og da er det bedre å prioritere litt. Men likte du best Gotia Cupen, eller har du vært på alle 3 skandinaviske? Jeg har aldri vært på Norway Cup. Så du har vært på Dana og Gotia, men aldri Norway? Nei, som er kjempetrist.
faktisk. Jeg hadde, jeg vet ikke helt hvorfor vi aldri dro dit. Jeg tror det var liksom sånn gøyere å reise lenger unna. Yep. Men jeg kan liksom huske best av Gotøkup, for det det som var, hva skal man si, når jeg var litt eldre. Mm. Og da husker jeg de hadde den stadionåpningen, hvor alle liksom samlet alle lagene, så hadde de sånn fyrverker. Ja, det blir sånn OL-vibe nesten. Det nærmeste jeg har fått i en eller annen form for sånn, jeg er skikkelig god fotballspiller, altså jeg er på Gotøkup. Men hvor mange sesonger var det der? For det utifra da 96 så kan jeg se på meg at Gotia Cup det, du kan ha treffet på et av de årene der det har vært sånn der halloi. Oi. I forhold til da, jeg har jo nesten bare lest sånn slagsmål det var noen brasilianere som ble utstengt på livstid og sånt. Stemmer det? Men jeg tror det var før alt dette skjedde, for jeg kan ikke huske at det var noe drama. Nei, nei, for jeg da har vært motsatt av deg. Da har jeg vært på Norway Cup og Dana. Ja. Hvordan synes du Dana var det? Dana er jo det beste. Ja. Men også litt sånn, når var det vi var der? Vi var der når vi var 16. Og da var jeg liksom, da var jeg keen på å komme litt langt da. Ja, og samtidig, da begynner du å bli seriøs liksom. For da, og så var det sånn, ja, jeg var kaptein. Snikskryt. Men det var jo en periode der gutta hadde litt lyst til å prøve seg på noe alkohyler. Det er tiden før du får kneskade, og så kan du ikke bli fotballproff likevel. Det er det, men den har jeg faktisk ikke. Jeg har ikke den historien. Du innrømmer ikke? Ja, jeg var bare for dårlig. Jeg var baktung fra dagen jeg ble født, aldri rask. Så jeg bare måtte legge meg på midtstopperplass og prøve å dirigere så godt det lar seg gjøre. Men ris hvor ris. Ja. Og nå kommer en situasjon her. Oi. Som jeg er veldig spent på. Vi er nå i det 15. minuttet, og denne finalen er kontroversiell. Var det det? Ja. Jeg bare kjente igjen håret. For når så du dette her var? Dette her er 2006. Da var Ronaldinho on det top of his game. Ja, og det her er vel da jeg så mye fotball hjemme på TV-en før jeg liksom begynte å spille. Ja, da var ikke Roma så dårlig heller. Det er jo, det er jo et poeng. Men det er en situasjon i denne kampen som snur alt på hodet. Og det involverer da en kortstokk fra dommeren. Ok. Det er et rødt kort som kommer her nå. Nå er jeg veldig spent. Ja, og jeg innbiller meg at det er i det 18. minuttet eller noe. Men jeg har ikke sett situasjonen på sånn 15 år. Jeg synes det er så gøy å se. Det her var skikkelig gøy å se liksom gamle fotballkamper, for du ser sveisen på fotballspillere. Det er så veldig annerledes nå. Men alt var så mye mer ikonisk før i tida. Kanskje også litt på grunn av tilgjengeligheten da. Sånn som alle fotballspillere nå blir jo profilerte hele veien. Det er jo intervjuer. Du får så mye av de. Ja. Før så måtte du liksom grave fram infoen og, sånn, har du sett Beckham-dokumentaren? Nei, men jeg har sett den ene delen hvor de står og synger og danser liksom, men ikke noe mer enn det. Nei, sånn som det paparazzi-kjøret som var før i tida. Uff. Ja, jo, uffa, ja, stakkars. Men han har også hatt noen ganske nice sveiser gjennom. Ja, han godeste Beckham. Ja, Beckham, ja. Her har vi den. Oi, oi. Bam, gjennom der. Og der er Jens Lehmann på tur igjennom og tverser av beina hans. Men det blir jo rødt kort her. Hør publikum, da. Men det er en så sinnssyk situasjon i forhold til det røde kortet da. Han feller den jo, men det blir fortsatt scoring. Men tils det målet da? Nei, fordi jeg da går sånn... det tilbake når heller gir rødt kort. Og jeg vet ikke hva jeg ville hatt i retrospekt. Vil man da spille med 10 mann ut de resterende 70 minuttene? For det er i det 18. minuttet. Er det keeperen som fikk rødt? Det er keeperen. Ja, for det var jo selvfølgelig han som spente meg. What? Og den er jo... Ja, han grabber jo taket. Han gjør jo det. Han var sånn, ja, jeg tar den. Så, jeg vet ikke. Rødt kort er det klink, men de skårer. Nei, for selvfølgelig, for da hadde jo de fått mål, ja. Ja, så det blir jo frispark i stedet for. Hvorfor du fått velge? Og, men det er jo en mega skrell å få et keeper sin allerede på det 18. minuttet. Da. Ja, det... Så det her setter jo standarden for kampen. Hvis du vil komme med en score prediction nå, hva tror du den kampen her ender? Jeg håper, eller siden du har valgt denne kampen, så håper jeg Arsenal vinner. Ja. Jeg får liksom være medgangssupporter her nå da, men... Jeg håper jo de skårer da. Altså, for det er litt gøy hvis de får målet sitt nå. Ja. For de hadde jo sikkert fått det ellers. Dette her er jo den eneste Champions League-finalen som Arsenal har spilt. Og sånn som City, de vant jo i fjor. Ja. Hvor var du når City vant Champions League? Og The Treble generelt sett. Det var jo en helt strålende sesong for deg. Som jeg husker ikke kampen at jeg leste på VG. Nei, unnskyld, jeg var og så... Hvilken kamp var det? Men det var kanskje året før. Det var Real Madrid og... Åh, hvilken kamp var det? Champions League-finalen? Ja.
Ja, var ikke det Real Madrid mot Madrid mot, nå tar du meg også på seng her. Jeg husker ikke hvem det var de spilte mot. Den så var jeg det Liverpool da? Jo, det kan det ha vært. Jeg husker bare at Real Madrid vant. Ja. Og den så jeg på hva heter det? Old Irish. Ja. Ja, ja, ja. Men den fin. Og det var så veldig eller det ikke morsomt at noen skadet seg, men det var så veldig sånn typisk at noen skårte så falt det noen ned trappa på høyre sida. Vi har vært på den Old Irish oppe på Majorstua. Yep. Akkurat når det var noe så feiret litt for hardt, det var dunk på siden hvor vi bare var skjønner det. Og så har jeg jo selvfølgelig vært på Wild Rover. Ja, ok, greit. Så jeg har jo på en måte vært ut på pub, men akkurat når de vant til Treble, så husker jeg ikke. Jeg har nok ikke vært og sett det et sted. Nei. Jeg så det sikkert på VG. Fordi er det litt sånn der, Åh, jeg plutselig bare sitter De var en treble, da skal jeg følge med neste sesong. Nå var det sikkert igjen. Men jeg synes jo, altså nå har man jo hatt et par gjester i sofaen her som ikke er så fotballinteressert. Tidligere så har det også blitt nevnt sånne der fotballfans. Vi er verstinger på å gatekeepe fotball. Ja. I stedet for å si, så hyggelig Kristine, så gøy at du vil følge med. Og så sier jeg sånn, forklare meg hvem som startoppstillingen til City da. Ja, ikke sant? I have no fucking choice, I don't know. men det er det, du koser deg med det når du ser på det. Ja, og så er det jo sånn, jeg er jo ikke noe sånn, jeg later jo ikke som om jeg liksom heier på noen eller noe sånt, men jeg synes sporten er dritgøy og dritkul, og liksom engasjementet, samholdet og alt det liksom følger med. Jeg vil liksom være en del av det. Jeg bare klarer ikke henge med på. Jeg har Og der brant jo frisparken. Nå er en kulthelt i Arsenal, vil jeg si. Jeg vil ikke gi han legendestatus. Manuel Almunia i mål. Så jeg Thierry Henry der også? Thierry Henry, dette her er en av hans siste kamper for Arsenal. Ja, jeg så det, var det riktig? Og hvor gikk han etterpå? Det aner jeg ikke. Han gikk til Barcelona, han. Åja, ikke sant? Ja, det burde jo Nei, men det er bare sånn. Han drar bare til Barcelona. Jeg stikker til det lenger, ja. Og da, men da hadde jeg allerede blitt ordentlig fan av Thierry Henry, så da måtte jeg bli væren i Arsenal. Så det er liksom, han var min inngang. Og så forlater jeg den klubben, og da må jeg fortsatt bli der. Ja, men det skjønner jeg jo. Du er litt mer fast på prinsippene dine enn meg, som var sånn, når man gjør det bra, da har jeg på det laget. Ja, men jeg synes også den fair. Og da, kanskje du har en liten weak spot hva angår Martin Ødegaard. Ja, jeg synes han dritkul. Ja. Men jeg liker også personligheten. Det er derfor jeg synes Haaland så funny. Ja, ok. Som gjorde at det på en måte, ok, hvem den karen her? Jeg så jo liksom, så han spilte på Molde. Ja. Ja. Så bare sånn, ah ja, hvem det liksom? Og så til Tyskland, og så bare sånn, ok, han flink. Og så plutselig, boom, rett inn der, og så med tanke på faren og sånt noe da. Så ble jeg bare sånn, hvem dette? Og så gjør han jo legendeintervjuer. Ja, det det, for det jo, you ask me, I was fine, I was feeling fine. Alle de der skåret med ballene, og jeg kan liksom, jeg har sett alt, jeg synes det så gøy, og han skriver så faen. Ja, 100%. Så jeg skjønner at det kan fenge i større grad enn Ødegaard, som litt mer stueregn, ja, kan man kalle det. Ja, veldig sånn ordentlig. Ja. Men samtidig så har jeg jo fått min fair share med Arsenal også, eller hva er det de sier? Gunners? Gunners? Faen, altså, du kommer inn her og sier at folket på jobb tvilte på at du skulle være med på fotballpodcast. Men nå kommer men du blar jo opp med kallenavn nå. Ja, fordi, men det er jo det som er litt fedt med meg nå. Nå er det jo sikkert sånn, fordi vi har jo hatt en sånn fast radiospalte som heter Kristine møter Haaland, hvor jeg liksom skulle prøvd å enten da spise som han, eller liksom masse sånn forskjellige typer som kunne på en måte connecte meg til han litt da. Yep. Jo, apropos, jeg har gavet til deg. Ok. Nå spoler jeg litt. Ja, nå er jeg som er i tråd med det her. Ja. Fordi og det ser tung ut. Ja. Du kan jo sikkert, du gjetter sikkert hva det er. Nei. Men han har Ballon d'Or, eller? Jeg fikk gullball. Ja. Eller ja, bare skal vi se. Det er jo litt ironisk, fordi han har jo sluppet. Den ikke dum! Nei! Den ikke dum! Og jeg har ikke smakt den, så gikk, altså, Sander, på Deli de Luca, på Narvesen, og på, jeg fant ikke en jævla plass. Helt til slutt, gikk forbi, måtte ha med det en hel dag på stranda, da, så jeg satser på at de nå har stått i kjøleskapet og blitt gode igjen. Ja. Men vi må jo ha taste det. Kristine, nå er du helt rå. Ja. Til de eldre der ute, jeg prøver alltid å gi noen holdepunkter til min mor. Ja, det viktig. Dette her Prime. Et leskedrikkmerke sluppet av KSI og Logan Paul. I det Arsenal går opp i ledelsen.
Det er en kaotisk podcast. Velkommen til den kaotiske verden. Men det er gøy, fordi jeg er vant til at ting går veldig kjapt. Så nå ble jeg bare sånn, ok, nå må jeg huske det. Så Arsenal går på ledelsen der. Ikke sant. 37 minutter, Sol Campbell stanger inn fra corner. Og da har man trua. Her var jeg da 8 år. Ikke sant. Og du var da 10. Litt avhengig av. For du husker, nei, du så jo selvfølgelig kanskje ikke den her. Nei, den her fikk jeg ikke lov til å se på TV. Det er litt sånn der mamma sa sånn, å, du kan se første omgang. Ja. Men ikke noe mer for enn det. For en tease. Ja, ikke sant. Du kan bare se første omgang. Nei, men da legger jeg meg på det resultatet da. Men her er det altså, oh, det er my god. Thierry Henry assist, stanget inn av Sol Campbell. Og rett etter det tapte målet. Eller den, det frisparket. Jep, de spiller jo med 10 mann nå. Men tilbake igjen til, ja, til denne. Jeg har heller aldri smakt den. Nei, men har du smakt Prime før da? Jeg har det. Ja, hva synes du? Fordi Arsenal er jo sponset av Prime. Selvfølgelig, ja. Så jeg kjørte en taste test på blant annet den blå og den røde. Helt middelmodig. Men den ja, fordi her, det er jo saft. Ja, det er jo det. Jeg synes det er så gøy, fordi kommer hit bare der, sånn, og så er det sånn, det smaker jo. Men den her er vel fort vekk, jeg ser sitron på det greiene her. Ja, ja, fordi jeg bare prøvde å finne ut liksom smaken. Kan vi se om vi får. Og det lukter jo veldig fisk. Lukter det bryne? Ok. Det var litt rart. Ja, men jeg synes det lukter litt sånn Fanta Exotic, ja. Ja, egentlig. Saft, liksom. Nå vet jeg ikke om han har sittet der i møte med KSI-logen på. Har sikkert ikke gjort. Ja, yeah, I wanted it this way. I like this. We have something in Norway called... We need to capture the essence of bryne. Og så, det er jo en autograf her også. Ja. Den ser jo snikskritt igjen da. Ja, ikke sant? Jeg bare ignorerte det. Nei, men jeg så når Sebastian var her. Eller Baris Break, ja. Som kom, eller snakket litt om den. Og at du ikke har solgt den. Affeksjonsverdig. Men jeg elsker å ha personlige eller personlig tilhørighet til de tingene der da. Sånn, hvis jeg går på Finn, finner jeg en fet drakt som har signert. Behøver ikke nødvendigvis, for jeg er så interessert i å kjøpe den, ass. Nei, jeg tror jeg er litt sånn som du sa da også, at jeg ville heller fått de signert selv. Ja. Da hadde jeg heller stått utenfor Ullevål i pøsregnet her i flere timer for å prøve å få den selv enn å kjøpe den. Fordi apropos, du har jo sagt at du har sett litt fotball. Har du sett mye på stadion? Har du vært på noen kamper som du tenker, wow, det var fete greier? Ja, jeg har faktisk vært på cupfinale i Loge. På Ullevål. Jeg har noe rar. What? Jeg har kanskje var gjort. Var det via jobb? Nei, da var jeg veldig ung. Fordi pappa sin familie er fra Ålesund. Ok. Så vi var på cupfinalen mellom Ålesund og Brann. Som da Ålesund også vant. Hilsen Thor Hogne Åre, eller var han lang? Det aner jeg ikke. Nei, for han har et veldig distinkt utseende. Veldig sånn vikingpreg over han. Drithøy, oransjt hår, langt skjegg, langt hår. Men jeg tror fort vel kanskje det var den finalen der nå. Det var det nok, fordi du husker jo, det var den i hvert fall når de vant. Og da satte vi på loge bare med brandsupportere, som var veldig dårlig stemning. Ja. Jeg var kanskje den eneste med noe oransje på meg på hele raden på venstre. Men du står i det da? Ja. Jeg synes jo det var gøy. Jeg var sånn, fuck off! Men Margenser er ikke vanskelig å fyre opp heller. Nei, ikke. Og det var på en måte, da føltes det jo, i og med at jeg da er halvt sunnmøring, så var det jo sånn, nei, jeg heier på de nå. Så kan du legge om til... Klarer ikke det lenger. Dæven, funkegiene kom plutselig på besøk også. Skulle hatt den fysikken bare. Nei, men jeg har jo ikke. Det var første og siste jeg på en måte så. Jeg ser ikke så mye norsk fotball da. Nei. Det skal jeg ikke skryte med. Nei, men den har dabba litt av for min del også. Jeg så veldig mye når jeg bodde hjemme i Skien. Da var liksom sesongkort og hele pakka. Men det er et eller annet med når man har følt med på Arsenal så lenge, så er det litt prioritering, ass. Jeg så jo at, på en måte, jeg trodde at det kanskje hadde dødd litt ut for alle, men jeg så hvor mye sjel det faktisk har. Jeg var i Fredrikstad i helgen. Ja. Nå vet jeg ikke hvem de spilte mot, men da så du så tydelig på hele byen at der var det kamp. Ja. Og jeg ble helt sånn, hvor er alle folka? Og da så du liksom over bro. Og de gjør det jo dritbra nå. Ja, og jeg tror det er det som liksom da fyrte enda opp. Det var flagg overalt. Folk hadde på seg skjær, for jeg bare sånn, what the hell, hva skjer her? Og det var litt kult, det var litt sånn hyggelig å se. Jeg var sånn, oi, jeg hadde lyst til å dra på den kampen selv. Når de liksom plutselig har 10.000 tilskuere. Ja, jeg er helt enig, ja. Og så det er det som er det store argumentet for norsk fotball for min del. Altså Fredrikstad har akkurat drikket opp, og så er det plutselig titelkampen også. Det er sånn, det hadde aldri skjedd i Premier League. Plutselig så skjer det, jeg vet hva faen. Men det er liksom, det er mye større sannsynlighet for at det skjer i, at det skjer i Norge da. Ja. Og det støtter jeg. Men igjen,
den prioriteringen. Kampen begynner 4, både i England og i Norge. Hva skal man se på? Man må prioritere litt. Det er jo det. Det er jo liksom, for meg også, så er det sånn, prioritere et lag også. Det er, jeg liker å liksom se på de kampene hvor det er liksom mye på spill. Ja. Finaler. Apropos, det kommer jo EM nå. Ja, og det, å, det synes jeg så hyggelig. Når det skal være? Er det på sommeren? Ja, det begynner nå i 14. juni, tror jeg, åpningen er. Og så varer det en god måned. Da er det jo fullt kok på kontraskjæret. Kontraskjæret, ja. Og jeg vet ikke om du har tatt stilling til hvilket lag du holder med, men jeg har jo vært en forkjemper for en mann ved navn Kai Havertz. Han spiller i Arsenal, og er tysk landslagsspiss. Gøy! Jeg, han har fått så mye drit den sesongen her. Ja. Vært liksom rekordsignering. Floppa litt i starten, kommet seg veldig. Han blir toppscorer i min bok, og jeg Tyskland-fan. Hvor stiller du deg? Er du litt It's coming home, England? Ja, det kan jeg se for meg. Nå! Ja. Vi får spørre meg om sånn halvveis. Ja. Nei, ja, men jeg vet ikke. Jeg synes det litt gøy med sånne underdogs som plutselig gjør det bra. Og sånt, yes. Vi har jo en sånn lek i managementet mitt med, hvor vi har fått et lag hver. Mm. Og sånn i forhold til hvordan de gjør det i EM, så skal vi få diverse premier. Og okay. Sånt, så vi får ikke velge lag selv. Jeg har Nei. Ikke fått laget mitt enda. Men, det er spennende. Ja. Så jeg sånn, kanskje jeg skal ta det jeg får utdelt da. Kanskje sånn Polen eller noe? Ja. Sånn helt random. Men nå er jeg faktisk usikker på om Polen er med, men ja, det er veldig gøy hvis jeg bare sånn ja, ja. Et eller annet lag som ikke er med. Ja. Tar Norge, si. Nei, jeg vet ikke om vi skal gå inn på den, men ouch. Jeg skulle ønske da at det hadde vært så gøy. Ja, men det kommer til å skje snart. Nå skal VM bli opphøyd til 46 lag, tror jeg, fra 32. Så hvis det ikke lykkes nå, da skal det aldri lykkes. Nei, da er det bare sånn. Jeg synes det er litt gøy med at, altså jeg vet ikke om det er litt, fordi at jeg liksom ikke har fulgt med så mye. Men jeg tenker jo sånn, nå har vi så mye gode spillere rundt og lalala. Nå går det, og så gjør det liksom ikke allikevel. Nei, for det, du nevnte jo også før vi satt i gang her at du skulle på landslagskamp nå i 5. juni. Ja, 5. juni. Og det er jo, man ser det jo at det er mye mer trøkk på Ullevål nå, fordi folk har håpet. Ja. Men hvor er resultatene? Ja. Og det som er for meg, jeg har vært på kanskje sånn 3 landskamper nå den siste tiden. Ja. Første landskampen jeg dro på. Ja. Kun for å se Haaland. Ja, okay. Jeg hadde aldri sett den. Var det i forhold til Haaland-prosjektet på jobb? Ja, ja. Og jeg tror egentlig det har liksom satt i gang litt mer for meg nå. Mm. Sånn interesse. Men det var første gangen. Og da var han på benken. Oh, ja, ja. Hele kampen. Så han spilte ingenting han? Og jeg satt der bare sånn, oh my god, tror jeg hele verden på. Men så ble det jo liksom gøy underveis da. Og så tenker jeg, nei, jeg stikker, jeg er sikkert å banne i kirka her. Men jeg stakk litt før, ja. Jeg tenkte noe av det ikke mer. Men det, de lå vel under på et tidspunkt også? Ja, det var ikke okay, ja. Så bra. Og så når jeg da kom på banen, så ringer de, ja, nå varmer den opp. Yep. Så jeg begynner jo da, gå tilbake, ta banen tilbake til Ullevål. For jeg bare sånn, ok, hvis det er 10 minutter, da, det er 10 minutter. Så går, det var jo ikke det. De skulle jo ha en treningskamp eller noe etterpå. Ja. Så tenkte jeg sånn, oh my god, vi får satse på at det går seg til senere. Så har jeg vært på 2 kamper til. Han har aldri scoret noen ting på noen av de kampene. Begge landskamper? Eller? Ja, i ettertid som jeg har vært der da. Det kan hende at det ene har vært en sånn treningskamp. Ja. Det skal jeg ikke si. Nei, for det er jo litt det med, du har et landslag som har veldig lyst til å ha de beste spillerne, men så har du også klubblag som er sånn, ok, hvis du våger å sende tilbake en skade av spillere her nå. Det var nok det som var greia, for jeg tror de hadde en kamp som var veldig viktig. Ja. Men jeg synes bare så funny, for det eneste jeg vil se er liksom et Haaland-mål. Ja, siden det er liksom det, han, var det ikke han som skårte mest i sesongen noensinne for City, tror jeg? Jo, stemmer. Og da var jeg bare sånn, jeg må jo få sett det. En eller annen gang i virkeligheten. Ja. Men det går, kanskje jeg er sånn ulykke. Hver eneste gang jeg er der, så går det ikke hele veien. You and me both. Ja. Jeg var på en Arsenal-kamp i London i år, ja. Den eneste kampen de tappte i Premier League i 2024. Så sykt. Ja, ikke sant. Mm. Hadde de vunnet den, så hadde Arsenal vunnet liga nå. Ja. Det var din feil. Ja. Så jeg skal aldri tilbake igjen. Jeg skal aldri tilbake igjen. Men hvordan er det med det prosjektet? Det skal fortsette, eller? Blir det en tur til Manchester? Jeg skulle ønske jeg kunne bare satt det på jobben. Ja. Jeg har veldig lyst, da, for jeg har aldri vært på sånn fotballkamp i utlandet, de store stadionene, og i og med at jeg synes det er så gøy på Ullevål, så har jeg veldig lyst til å oppleve det der. Nei, altså det prosjektet tror jeg gir litt opp. Jeg føler at han har blitt litt for vanskelig å få tak i. Ja, han er big boy nå, ass. Det er det. Og det er sånn, jeg har jo et håp om at han en dag skal vandre ned på, jeg jobber jo i radio på samme sted som Viaplay her, og Premier League Studio, altså, som de hadde før. At han en eller annen gang skulle bare vandre tilfeldigvis ned i resepsjonen, og jeg bare kunne liksom tatt heisen, og bare, hei! Ja, ja.
Men jeg har gitt litt opp. Spiste jeg mikrofonen. Ja, men jeg håper jo en eller annen gang at jeg i hvert fall får sagt hei. Men som sagt, plutselig, altså, du har jo møtt dem. Jeg gjorde det, men som du sier, det var på vei opp. Ja. Det var før han liksom boom, sånn ordentlig smalt liksom. Men det er fortsatt sykt fett. Det er det, det er det. Så jeg møtte Haaland 1.0. Nå er han vel på Haaland 4.0. Ja, for han har mye kortere hår. Ja, det var short hair Haaland. Ja, det er veldig. Men så igjen da, så er det gøy å liksom ha den i banken. Ja, når du har signert drakt på det, ja. Altså, du visste jo kanskje ikke hvordan han skulle gjøre det da. Nei, eller hadde du en hunch? Han var jo i gang, ja. Men jeg så ikke helt for meg liksom sånn, han skal til City og vinne treble neste sesong, og mest scoring i PL og det ene og det andre. Det hadde jeg ikke sett for meg. Det tror jeg få hadde sett for seg også. Ja, hva synes du om at han ikke vant gullballen? Ja, det er et godt poeng. Han kom jo på andre plass. Var jo voldsomme reaksjoner på det. Men jeg er jo en Messi-fanboy til den dagen jeg dør. Ja. Så det er sånn, utifra hva man tidligere har gitt ut gullballen for, som er liksom mesterskapet, at du har prestert bra, så synes jeg det er fair at Messi vinner. Men det er også veldig fair at Haaland hadde vunnet. Det er vondt det er så, da. Ja, hva annet skal du gjøre? Jeg hadde følt meg ordentlig motløs hadde jeg vært Brauten der. Ja, og jeg tror nå har jo ikke han sagt så mye, tror jeg, men jeg tror han synes det var litt kjipt. Ja, ja, 100%. Når det er så close, ja. Det er konkurranseinstinkt som kicker inn der. Ja, og, så, når, og det er jo et eller annet med det at man vil jo gjerne at en nordmann skal få den nå. Ja. Og så er jeg jo biased fordi jeg synes han er amazing og dritkul fyr. Men, nei, men jeg vipper nok mer mot han fortjente det. Ja. Men utifra hva men Messi hva er Messi tidligere, da. Ja. Ja, så det er også litt den, jeg tror, hvis det men, hadde skjedd i år liksom, ja. Så tror jeg fremdeles, nei, da tror jeg Haaland hadde vunnet. Ja. Det er litt med timing og, ja, for det er det. Altså, er liksom sånn der, han har jo så mange gullballer. Kan man ikke bare gi en bort da? Ja, det er altså, det. De har jo så nok til å sikkert stille ut flere museer, men bare der hvor jeg var og så. Det var jo så mange av de. Vi satt i flere steder liksom. Da er du støggo da, når du bare kan si sånn, det museet, det kan ta den gullballen, ja. Og så kan ja, jeg ta inn i Argentina, og så kan jeg ha sånn to hjemme, kanskje tre. At ikke de bare har lyst til å stille altså. Det opp liksom hjemme alle. Jeg hadde hatt en vegg. Jeg bare sånn, ja, jeg er verdens beste fotballspiller. Ikke tenk på det. Nei, men han virker veldig humble da. Ja, men fordi da jeg tror kanskje ingen på det nivået der er humble. Og det, jeg unner fotballsupporter å ikke være det også. Fordi de er faktisk fabeldyr. De er liksom sånn det er kult. Ja, det er sånn, jeg føler ikke at det eksisterer. Det nei. Eneste fordi du har jo intervjuet mange celebre mennesker, som vi kommer tilbake til i andre gang etterpå. Men for min del så er det sånn, utenlandske fotballspillere, da blir jeg sånn, hva faen, eksisterer du? Litt sånn dra det i skinna type greie. Ja. Men med nordmenn så lander det litt igjen. Ja. Mulig at det er det samme portugisere har for Ronaldo og argentinere har for Messi liksom, men nei, der er jeg litt da. Fotbolleksamen er presentert av Fotmob. Og så har vi hatt en hel omgang med mye god fotballprat. Jeg liker at vi må spille mer med på kampen også. Nei, men det er det som skjer. Ja. Det blir action i andre omgangen nå. Ja. Jeg har valgt ut en god kamp her. Ja. Men nå har du jo vist at det er fotball i Arnsen, altså. Det er jo litt. Det er det. Jeg ble litt overrasket over meg selv. Og jeg er veldig stolt. Jeg har det med. Okay. Og da skal vi se om du kan hamle opp med den gjengen her. For er det lenge siden du har hatt eksamen? Ja. Ja. Jeg har ikke hatt det siden 2018. Og da var det eksamen i? Bachelor, tilstedes min eksamen. Ja. Ja. Eller så er det 2017. Ja. Og da var det eksamen i strategisk kommunikasjon og PR, blant annet. Heisan. Ja. Nå er jeg spent på om du er like god i eksamen hva angår fotball. Ja. Du får da 60 sekunder til å svare på maks 15 spørsmål. Jeg blir så skuffet hvis ikke jeg gjør det så liksom decent nå. Nei, fordi du nevnte at du hadde sett Amalie levere her. Ja. Og du sa også det der hadde jeg scoret mer poeng på. Jeg tror det, men det er jo litt flaks med spørsmålene og sånt da. Fordi du mikset jo inn litt sånn Instagram-følger og sånt. Yep. Og da er det plutselig sånn, ok, det tror jeg kan. Mm. Men vi får se. Vi får se. Du har i hvert fall 60 sekunder på deg. Okay. Hvis du ikke har lyst til å svare mer på spørsmål, så sier du pass. Pass. Så hvis du ikke har sjans, så bare passer du. Ja. Ok, er Kristine Arnsen klar? Ja. Da starter vi om 5, 4, 3, 2, 1. Hva heter kjæresten til Martin Ødegaard? Helene Spilling. Hvor mange linjedommere er det i en fotballkamp? 4. 2. Riktig. Fra hvilket land kommer Lionel Messi? Argentina. Riktig. Hvilken klubb forlot Ingrid Engen til fordel for Barcelona? Herregud, det burde jeg vite. Er det... Dårlig minne? What the fuck? Molde. Tysk. Dortmund.
Jeg kan ikke noen andre. Herregud. Ok, pass. Hvilket år la Mats Hansen opp som fotballspiller? 2001. 2002. 2003. Mye senere. 1995. 1990. Nei. 1989. Nei, 1987. Hvilken klubb har vunnet norsk eliteserie flest ganger? Rosenborg. Riktig. Fra 1 til 99 var Haaland sin normale rangering på spillet i EFC. 8. 87. Ok, pass. Hva kalles den omdiskuterte teknologien som skal hjelpe dommerne under kamper? Filming. Eller det er det der video, ja. Video. Faen. Jeg vet jo dette. Pass. Ok. Jeg kjenner jo egentlig den siste. Men du får også et siste spørsmål siden du rakk okay, å passe. Ok. Og det er: hvilket draktnummer debuterte Erling Braut Haaland med for Borussia Dortmund? 17. Det er riktig. Jeg prøvde på en oversiktsfinte her. Nei, men det visste jeg faktisk. Ja, du gjorde det. Det visste jeg faktisk. Selv om det var bak deg, så visste jeg det faktisk. Fordi det kan hende jeg pugga. Det er gøy. Men hva heter den video som skal hjelpe dommerne? Var heter det? Men du var jo inne på video assistant. Ja, og så glemte du bare referee. Du hadde fått på det nå. Det der er sånn man vet. Men jeg er sånn som får blackout når jeg får spørsmål. Men jeg skal ha en high five for at jeg visste Rosenborg. Ja, vet du hva? Jeg synes ikke det der var gærent i det hele tatt. Ok, bra. Det ble da Helene Spilling, to linjedommere. Tok du Argentina på Lionel Messi? Da ble det tre. Wolfsburg spilte du for. Ok, det hadde jeg aldri klart. Nei, den er litt tricky. Mats Hansen, han lå som fotballspiller i 2018. Ikke i 1990, var det det du sa? Så gammel har det ikke rekt å bli enda. Nei, jeg trodde det var feil vei. Jeg bare var ikke det riktig. Ja, nei, han stakkars at, ja. Nei, men det var i 2018. Da la han opp i Mjøndalen. Og så var det Rosenborg. Så da er vi oppe i 5. Ja. 4, mener jeg. 4, ja. Jeg fikk ikke Haaland sin normale rangering på EFC er ikke 8, altså. Nei, hva er det da? Det er 91. 91, ok. Jeg kom opp til 80 da. Det var et lite hint bak der også, i forhold til, ja. Det var liksom i Dortmund, så kanskje han har gått litt opp. Men det er klart at det går jo en kule varm. For er det det du ser på FIFA? Ja. Ja, for det var det jeg kom på etter du sa ikke 8. Så jeg var sånn, da er det de høye tallene. Og da har jeg sett det. Men jeg trodde det hadde ikke gjetter. Fordi jeg skulle kanskje sagt FIFA også. Så den er på grensa. Men du ender opp altså med 5 etter å ha svart riktig på debutnummeret til Haaland. Okay. Så da er du oppi her altså. Martin Sleipnes, Magnus Midtbø, Bergseth. Dessverre bak din gode venn David Mokil. Men det får vi glemme. Det går bra. Det får vi glemme. Altså, jeg har kommet i hvert fall før noen andre. Ja. Klarte bare Henrik Fladseth 1. Han hadde vært på champagnefrokost. Det er en gjennomganger at jeg sier det til alle som er her. Jeg tenkte ikke han var liksom flinke på. Og så er det litt sånn, hvis man setter seg fast på et spørsmål. Slo jeg Nate? Ja. Åh, ja. De sitter der og... Han kommer til å bli... Piss. Ja, om han gjør, ja. Men det er det, de setter seg fast på spørsmål. Det er sånn der, stolt. Du ja, for jeg passet til stoltheten. Det liksom var noe jeg kunne, ja. Det er riktig. Uff, herregud, jeg ble helt svett, ja. Det er ikke rart. Jeg er faktisk veldig fornøyd med det resultatet. Og det er da slik at dette er siste episode. Så vinner av fotballeksamen er Torgeir Børven. Applaus. Gratulerer Torgeir. Det er da også den eneste aktive fotballspilleren som nei, er med her. Nei, det er joks. Ja, så mulig at jeg tilpasset quizzen litt enkelt i forhold til hans sitt nivå. Kasper Wikstein, fotballkommentator, har sagt at det hadde tatt alle på. Ja. Så we go again, og så ser vi hvem som drar i land neste sesong. Dantas er Vantas. Best av jentene da, det er du. Ja, men av de to som har vært der. Da tenker jeg at a win is a win. Ja. Jeg fikk fortsatt dårlig samvittighet over Ingrid da, satt på at hun ikke ser dette. Men vi, altså, vi kan jo egentlig bare sette på. Ja, nå skal jeg prøve å fokusere litt mer på hva som skjer på sånn. Jeg pleier jo som regel ikke å, eller jeg prøver å unngå å se Arsenal-kamper. Okay. Fordi jeg blir jo sånn sur? Nei, jeg må følge med. Så da klarer jeg ikke å fokusere på den gode samtalen. Nei, det er det. Du må i hvert fall bare si fra hvis vi skal bare snu meg den. Ja, nei, jeg vet jo hvilken rekkefølge målet som kommer i. Ja. Men jeg tror vi kan sitte og chille litt til i det andre gangen sparkes i gang her. Men som jeg nevnte i forhold til Starstruck-het, ja. Du jobber da i NRJ Energy. Er det, og det er mitt første spørsmål. NRJ, er det liksom en sånn hipp forkortelse til energy? Ja, det som er veldig gøy, det er at det er fransk. Åja. Opprinnelig. Så det er nok derfor det er en sånn rar bokstav hvor folk liksom bare, jeg har fått og du jobber på NRJ. Ja. Jeg er bare sånn, jeg jobber ikke lokalradio et eller annet sted i innlandet, men ja. Så folk twister, jeg pleier jo som regel å bare smile av det på en måte, jeg gidder ikke gå rett på det. Men de fleste tar den, tror jeg. Ja. Men det er derfor det er en J da. Men sier du, hvis du bare skal si det kjapt til noen som du ikke har møtt før, sier du energy? Eller? Ja, energy. Ja, stemmer. Mm. Så det er... Og der har du vært i... Altså mange år da. 2020 fast i hvert fall. 2019.
2019? 2019, ja. Eller jeg begynte i januar 2019. Herregud, tida flyr også. Ja, men det gjør det. Fordi jeg vil da si at mitt første møte med Christine Arntzen, det var en YouTube-video med deg og Louis Capaldi som spiser godteri. Ja, ok! Er det den du har sett? Det er den første videoen jeg så av deg og tenkte sånn, oi! Hvor kom denne dama fra? Og hvorfor sitter du her med Louis Capaldi? Og det er så gøy historie faktisk. Fordi jeg tror jeg hadde, altså ikke at jeg skal ikke selge meg inn eller skryte av meg selv eller noe, men jeg hadde litt flaks. Fordi han er så kul person, så den videoen gikk veldig bra. Men jeg var også veldig tidlig på å gjøre promo med han, fordi han hadde ikke blowet opp enda. Ja. Du vet jo den der Summer in Here-sangen, ja, ikke sant? Den hadde han, jeg vet ikke om han hadde sluppet den, eller om den akkurat hadde sluppet. Så når jeg fikk den promoen, så hadde alle andre sagt takket nei. Okay. Og han var bare sånn, yeah, I'm with whatever. Så jeg handlet jo en masse godteri, og vi hadde en sånn mukbang-ting. Og så plutselig blowet han opp, sånn, bare en måned etterpå, hvor jeg bare, oi, dette var jo dritnice for meg. For da gikk jo den videoen bare zoomet rett opp, 500 000 views første uka eller andre uka eller noe. Ja, den blowet opp ordentlig. Den var jo på trending-fanen, det var derfor den snublet inn i min, liksom. Og jeg som bare hadde jo aldri gjort noe, ikke sant, særlig mye av det fra før da, og ikke hadde gjort noe særlig for Radio Energy enda da. Så jeg bare sånn, yes. Men du er jo untouched, unfaced. Du sitter der og ser som at du har hatt 100 intervjuer da på engelsk. Var det ikke litt stressa engang? Jo, jeg kan bli det. Men det som er litt gøy, det er at jeg føler at jeg har den der klassiske tannlegenervøsiteten. Den der hvor du sitter på venterommet, så hater du det, så kommer du inn, så glemmer man det litt, for da er man i gang på en måte. Jeg vet ikke om det er sånn på alle typer nervøsitet, men jeg sammenligner i hvert fall med å dra til tannlegen. Og jeg tror det jeg var mest nervøs for da, var det du sa der, det med å snakke engelsk. Because you can get really Norwegian sometimes. Yes, but I have heard that it's kind of charming. Yes. At least for foreigners. Og det er litt det som var gøy, fordi jeg sa jo blant annet, vi snakket om gullvaffel. Og gullvaffel er en sånn kjekk som jeg forbinder med gamle mennesker. Stemmer det. Og jeg bare, usually we combine this med old people. Og det betyr jo, jeg tenkte jo, vi forbinder dette med, ikke sant? Så bare rå oversett. Og det høres ut som jeg spiser kjeks med gamle mennesker på. Så han hadde jo veldig gøy med meg på det. Og det er jo en nice sånn icebreaker da. Den titteren er jo helt syk. Det er vel sånn der, about his career and boiling old people. Ja. Det er noe sånt. Det er så sykt. Men han er jo bare en av flere som du har på merittlista din, for du har jo jobbet mye med Stavern, mye med liksom, artister både innlands og utenlands. Ja. Hvordan er det i forhold til liksom, å møte dem for første gang, og så bare bli kastet ut i en sånn intervjusetting? Altså, det var jo på en måte det som startet hele greia med, var jo at jeg ble kastet ut i det. Jeg jobbet for Stavernfestivalen i 2017, så hadde jeg en sjef da som bare sånn, vi trenger noen til å lage noe aftermovie-video med Kygo. Så da bare sa jeg, okay, eller han sa Christine gjør det, og jeg hadde ikke noe valg. Så jeg gjorde det, og så gikk det veldig bra. Og så har det bare utviklet seg mellom, eller liksom gjennom årene, at det har liksom blitt min ting. Har du sett Amelia Dims? Hun som har Chicken Shop Date. Ja, stemmer. Så jeg på en måte prøver å lage min versjon av det her i Norge. Blant annet med, eller ja, med Cheesy og sånt, yes, som jeg hadde. Stemmer. Jeg har også liksom nå tenkt at jeg bare fortsetter å poste liksom diverse videoer. Nå hadde jeg jo med Jay Baldwin sist da. Og det er jo et godt eksempel på det du sier, det med hvordan det føles. For det har jeg gjort i mange år. Møtt liksom Post Malone, Swedish House Mafia, masse store navn da. Hvem har mange er veldig interessert i hvem er den jævligste, men hvem er den hyggeligste? Oi, det er de, jeg tror, sånn snikskutter da, eller ikke snikskutter, blir jo direkte, men Tiesto, fordi Tiesto husker meg nå. Og det synes jeg alltid er så stas, og alltid er så hyggelig. På fornavn? Ja, eller i hvert fall fjeset mitt da. Så når han har vært og spilt på de stedene jeg jobber, så er han sånn, hei, takk for sist, og hyggelig å se deg. Og når vi gjorde det og det sist, hvor jeg bare sånn, wow, så sykt hyggelig. Og du møter så mange mennesker, så husker han fjeset mitt. Yes. Som er så svær, ikonisk DJ. Men de fleste som er i den graden der og oppover, jeg synes de som er hyggeligst, best, og de har jo naturligvis mest medietrening, er de som er 10 millioner følgere oppover på en måte. Ja. Alle disse svære. Jeg har jo blant annet et intervju med KSI som aldri har kommet ut. Rewind. Ja, jeg vet. Hvorfor? Hvordan? Og i hvilken kontekst? Det var til Cheesy.
Hadde du Kay seier på Cheesy? Og du er den første som nå, jeg har aldri sagt det. Er det breaking news? Ja. What? Men, jeg vet det. Og på grunn av noe miskommunikasjon, jeg kan fortelle deg senere, så ble det aldri publisert. Det. Men nå kan jeg benytte muligheten på å skryte av det likevel. What the fuck? Ja. Ja, var det i forhold til Prime promo eller ja, et eller annet? Ja, litt typ sånn. Og han har jo sluppet litt musikk, så det var jo litt av alt. Og han også var bare sånn super chill. Han var jo bare sånn, ja, jeg er på ferie her, og jeg koser meg, og er cool. Og var det når sånn. De var her i sommeren i fjor? Nei, det var en promorunde tidligere. Ok. Veldig, veldig ordentlig, og bare synes det er skikkelig kjedelig at ikke jeg får brukt det. Ja, men den er bitter, ja. Det ja. Ser jeg. Post Malone også, sa at jeg lukta godt. Ja. Hei! Og vært alltid veldig hyggelig og smilende og bla, bla, bla. Ja. Så det er J Balvin også, alltid sånn superhyggelig. De er veldig rolig. Og da går vi videre, jævligste. Ja. Jævligste. Klarer du det? Nei, men jeg kan si uten det, sin navn. Jeg kan si de fleste er hyggelige. Har egentlig aldri hatt en sånn der hvor jeg tenkte sånn, å fy faen, så jævlig. Mm. Men man kan merke når ikke de gidder, ja. Og når de er slitne, og da er det kanskje bedre å si nei. Ja. Og det er som regel de som ikke er superkjente, og ikke de som er helt nye. Ja, ok. For å sette det inn. Den tror jeg, for det, hvis man drar det inn i fotballverden da, når jeg var på det opptaket med Haaland, så var jeg en annen spiller der også, som heter Jadon Sancho. Han hadde en tur til United nå, som gikk ganske bra til helvete, og han er tilbake igjen i Dortmund. Han kom jo for sent og bare var sånn der, vil egentlig ikke være der. Mens de andre gutta, Haaland inkludert, var bare sånn, ok, vi kjører på. Så jeg tror, du mener da at det er en mellomting, de som er på mellomstedet, som kanskje merker at jeg er på vei opp. Og så er det, jeg hadde sikkert vært helt lik. Eller jeg liker å tro at jeg ikke hadde det, men jeg hadde sikkert det. Men de som begynner å få fame da, kanskje synes det er litt sånn hassle, Og det er jo litt kjedelig, for det går jo egentlig bare utover dem. Ja, 100%. For jeg må jo gjøre jobben min uansett. Så hvis du ikke velger å være cool guy, så vær så god. Nei, Benjamin Ingrosso er den beste. Ja, ok. Ja, for han, der går det litt way back. Ja, og første gang jeg intervjuet ham, det er jo sikkert litt juksesvar da, men det var jo i 2018, da spilte vi bowling. Ja. Men han var sånn da også. Og han er sånn som bare er, bli mot alle, hyggelig, hører etter hva du sier, spør tilbake, og gjør det så lett. Yes. Så da er det ikke noe, det er ikke noe å være nervøs for. Ja, og han er sånn ordentlig karismatisk. Jeg kjenner at jeg sitter, jeg, nå har jeg fått den litt opp på For page min. Ja, ikke sant, det er hans år nå. Ja, og jeg er sånn, fy faen, skal du være sånn kombinasjon mellom ABBA og Freddie Mercury. Mercury. Ja, sånn, og det, ja, for min del så konstaterer det nok en gang hvorfor svenskene slår oss ned i underholdningsbransjestøvlene. Det er jo det veldig sant. Ja. Det er dritkult å se, så shoutout til Benjamin. Men han er helt rå. Jeg ble helt sånn, jeg så han på Sentrum Scene etterpå. Og bare sånn, wow. Så, og han spilte en konsert med 8 låter som ikke hadde noe, som han ikke hadde sluppet enda. Ja, blant annet den der ABBA Mercury varianten. Honeyboy også, som han nå har sluppet det. Men det var bare sånn, alle bare syntes det var så bra. Og det er ganske ballsy å spille en konsert med 8 låter ingen har hørt. Ja, men det jeg også tenker på i forhold til Stavern Gigsa, det er jo festival. Ja. Man har jo lyst til å kose seg. Er du bare på jobb, eller får du kose deg mellom slaga også? Er du liksom ute i felten og er med venner og hele pakka? Til en viss grad. Jeg er jo veldig sånn, jeg elsker den jobben. Altså den kommer jeg til å ha til de synes jeg er for gammel. Altså sånn på ekte, det gjør at jeg er 50 om jeg kan liksom. Da zoomer vi bort. Ja, men det er ikke dumt det. Men det er jo mye venting. Og i hvert fall sånn tidligere så har det jo vært sånn, jeg vil gjerne gjøre alle intervjuer med alle jeg kan. Og da er det jo sånn, den må være tilgjengelig der. Det er mye sånn løpe frem og tilbake. Så jeg prøver å liksom ikke gå for mye ut på området, for det er så stort også, så mister jeg tidsperspektiv. Men jeg prøver å se i hvert fall konsertene jeg har lyst til. Og så koser jeg meg så mye, så jeg blir litt sånn der, nei, jeg trenger ikke venner. Det går så greit. Men du skal vel gjøre det i år også, skal du ikke det? Yes. Det er jo Solberg. Ja. Første nå så er det Idyllfestivalen, og så er det Stammefestivalen med Sebastian. Den er jo så svær, så da er jeg veldig glad for at han er med. Fordi det er det. Sorry for at jeg avbryter, men nå er det Ed Sheeran kommer. Jeg vet. Skal du snakke med Ed Sheeran? Hopefully. Vi har lagt inn intervjuforespørsel. Og så er det jo min favorittartist. Altså det er så sykt. Da kommer jeg til å bli starstruck. Burna Boy. Det er toppen av kransekaka. Ja, topp tre da. Jeg har liksom Drake, The Weeknd og han kanskje. Ja. Og så kommer han på Stabern. Ja, det er sykt. Så jeg fikk jo vite det rett før slippet. Og bare sånn, fordi at da måtte jeg forholde meg til det også. Så det intervjuet,
Det er jeg veldig spent på. Ja. Og jeg hadde jo en hendelse på Findingsfestivalen i fjor, hvor jeg skulle intervjue Akon. Og jeg bare sånn... Det er så flaut å se tilbake etter tid. Hvor jeg tenkte sånn, ja, ja, det går fint. Fordi ja. Man blir jo liksom, man har gjort det mange ganger. Så tenker man, men av en eller annen grunn så ble jeg så starstruck når jeg så. Men det er Akon. Det er sånn... liksom smack that, det er ja, ja. Sexy bitch, det er belly dancer. Og jeg sto der og han var bare sånn, hei, hei. Og jeg bare, I'm just a very big fan of you, yes. I just have to say it. Og så hadde jeg laget en sånn gøy lek, sånn at han skulle bruke sine låter til å lage nye soundtrack til filmer. Yep. Jeg hørte ikke et ord av hva han sa. Det eneste jeg gjorde var sånn, that's a good one, ja. That's a good one. Jeg, altså, jeg du må bare anerkjenne, det ble sikkert kjempebra. Ja, jeg er glad jeg sa det på starten, sånn at han tenkte bare i alle dager, var litt ja, for en rar liten. Jeg tror det er noe med de ringrevene som har bare vært der siden barndommen. Ja. Øyeblikket de har vært der siden barndommen, så er det et sånt element av, oi, helvete, heisan, der var du, ja. Det er det, og så var det bare det å ha dem i fjeset, ja. Og så plutselig, som du sier det med fotball, plutselig så bare er de der, og vet ikke helt hvordan man skal forholde seg til det, og den svære chainen, og øredobben, og klokken. Ja, jeg ble overrasket når han kom dit. Nei, det er kanskje 50 Cent som har blitt litt bankrott. Akon holder vel kanskje økonomien sin litt bedre. Jeg tror at det er derfor han er på turné. Artister tjener jo som regel veldig bra når de turnerer. Så det er sikkert derfor de gjør det begge to. Jeg får litt inn i banken. Det var en av de som også pullet opp på Eurovision for et par år siden. Nei, det var Florida. Det var Florida, ja. Stemmer det. Ja, det er en av ringrevene. Men samme kategori. Ja, ja, det er en av ringrevene. Det er apple bottom jeans, boots with the stemmer fur. Stemmer det. Det var med Kypros eller noe, var det ikke det? Ja, så er det bare sånn, hva gjør du ja. Her? Har du ikke andre ting å gjøre? Nei, men det er gøy, det er gøy. Ja, ah, ja, jeg hyller det da. Så det blir veldig bra. Det er jo nå sesongen starter mest med alt det musikkarbeidet jeg gjør da. Altså, du skal ikke, du har ikke fri fremover. Nei, men det er så klisjé å si. Men jobben er så gøy at det føles sånn. Ja, men så deilig. Nå var det noe som fikk gult kort. Og det var garantert fortjent. Ja. Jævla Barca spiller. Ja, det var det jeg skulle si. Ole Guer. Han her blir jo... Så mye kort det har vært. To stykker. Ja, to. Men det er først nå det begynner å ta seg opp i forhold til kortavdelingen. Det er... ja, det kommer flere. Ja, det blir litt opphetet fort vekk. Men han der blir jo essensiell fordi han blir byttet ut for en annen mann som kommer inn etterpå. Ja. Men igjen, når jeg var 8 år her... Jeg husker jo ikke at den her har vært på TV-en. Det tror jeg heller ikke at den har vært. I det, Henri brenner den der, ja. 69 minutter allerede, ja. Det er ganske spennende, 0, altså 1-0 bare. Det går unna. Men ja, jeg må også dra opp en ting til. For ja. Det var Louis Capaldi som fikk opp øya. Og så var det en ekstra ting. Fordi du, Kristine Hansen, du er the OG real baddie. Nei, ikke det. Dette her blir nevnt for lite. Oda Rikheim har tatt spotlighten nå. Men jeg minst å huske at Kevin Lauren uttalte først at Norges største baddie, det er Kristine Hansen. Det var på VG-lista, ja. Ja, og det var før Oda Rikheim. Ja, fordi jeg husker jeg ble var... litt jeg, altså, elsker Oda. Hun har jeg jo møtt og kjenner litt fra før i ettertid. Så det har ikke noe med det. Men jeg ble litt lei meg. Ja. Jeg tenkte bare, åh, dette her ga meg så mye clout. Ja. For det var Kevin Lauren. Da var det sånn, med en gang de ble sånn kjempekjente. Og fikk masse oppmerksomhet på TikTok. Jeg bare sånn, yes, takk Kevin for den clout. Så bare, nei, så var det ikke meg. For det kunne vært deg, men den bare, jeg vet ikke hvorfor den bare forsvant. Åh, ja, jeg vet det. Jeg spurte Kevin, skjønner du, da jeg traff han. Jeg bare sånn, hva skjedde? Jeg trodde jeg var Norges største band. Han bare sånn, jeg måtte ha litt respekt for kjæresten din. Og jeg bare sånn, nei, du vet, det går bra. Det går bra, Kevin, det går fint. Så, ja, Oda får ha den da. Ja, ok. Så... Men det ble nok oppmerksomhet til at noen fikk det med seg i hvert fall. Ja, det er nei. Gøy at du så det. Tenkte jeg bare sånn, yes, det er veldig det gøy ikke... hvis det hadde vært liksom fundamentet på min karriere. Ja, for det var da VG-lista 20... 22, tror jeg. Ja, 22, eller, ja. Ja, nei, det var nok 2022. Ja. Men riktig. Vi har jo vært, vi har jo blitt bedre kjent nå. Vi hadde jo en liten runde. Vi har blitt idrettsutøvere. Av typen beer pong, tenker du? Yes. Du har blitt i større grad beer pong utover enn det jeg har. For jeg røyker på huet jeg var ut første runde. Ja, Sandra var på beer pong NM. Er det 2-3 uker siden da? Ja, det tror du faktisk har rekt å bli 3. Shit, altså, det går fort. Det går unna. Og det var helt insane. Fordi jeg trodde jo at jeg skulle ryke ut første runde. Altså sånn, meg og Jasmin, som da jobber på P5, og som han sikkert har sett i Camp Kulinaris, yes. Hey, bestemte oss for å dra på dette. Tenker at vi ryker ut etter runde 1. Skulle liksom ikke drikke så mye eller noe. Ender opp med å bare klare runde 1, runde 2 og runde 3, hvor vi da er sånn topp 30. Ja, det er sterkt. Og jeg var så full. Jaha.
på den, fordi da var jeg bare sånn, ja, men da må du jo bare, fordi du, det var jo øl i koppene, det jo ikke sånn vann, og du kan velge selv tempo, det var jo bare få det nedpå på en måte. Ja, ja, og du tok ansvar der, eller var jeg snill mot teammate? Nei, jeg ble sånn beast mode, altså, av en grunn så fikk jeg ekstra testo, jeg bare tok det glasset, kastet det, tok det glasset, kastet det. Rett tilbake til russetiden? Ja. Ja, det var akkurat sånn det var, og så var det jo Henrik Viken, var ikke han også? Jo, her, jo, vet du. Han har slått. Han er... han var konferansier og var jo bare sånn ja, ikke sant? Og så begynner jeg å bokse han i magen ja. Punkt, så tenker jeg sånn, nå kan vi slappe av litt ja. Nei, men det, det er bra det. Vinnerinstinkt, eller den konkurranseinstinktet bare tok helt over bare på et punkt der. Og da dro vi på Asia. Og der møtte vi en hyggelig mann som jeg til dag, den dag i dag aldri har sett igjen. Nei. Jeg kjente jo på at jeg var jeg var ikke sliten, men vet du hva som skjer med meg når jeg drikker for mye? Mm. Da blir jeg, nå skal jeg hjem, nå skal jeg bare legge meg. Det som var så gøy var at vi satt bare og utvekslet blikk ja. På andre siden av bordet og tenkte, for det første, hva gjør vi her? Vi burde vært hjemme for lenge siden, og for det andre, og hvor kom han fra? Ja, og hvordan skal vi betale for dette? I det noen banker på døra mi. Hva? Jeg aner ikke hvem det er. Ok, nå får vi naboklager. Ikke stopp kamera, det er veldig gøy hvis vi får naboklage. Ok. Nå har Sande gått for å åpne døra. Han kikker gjennom kikkehullet. Det er noen som har stjålet AirPods. Det var en kompis av Sander som har AirPods hans. Det er dritfunnig. Frykten i våre øyne nå. Jeg er nervøs, for det er ingen som kommer på den døra der uanmeldt. Nei, men jeg åpner ikke. Nei. Da sitter jeg og venter til noen sender melding. Men har du nøkkelhull? Nei. For det har jeg. Så da så jeg. Åja, ok, kompis, da kan jeg åpne. Ok, da kan jeg åpne, ja. Men for kontekst, låte bort noen ørepropper til han når han skulle hjem over en De er jo ikke en brødpose. Men det er det. Takk for det, Markus. Ja. Shout out til min gode venn, Markus, der altså. Det var veldig gøy. Bare plutselig måtte du åpne døra. Og der er det gold. Ikke sant? Her går det unna. Barcelona. Og Barcelona skårer nå i det 75. minutt. Og det er det. Åh, shit. Det her man begynner å tenke litt sånn, oi faen, går det her veien? Hvis man skal videre til ekstraomganger nå, da blir det jo mørkt med 10 mann på banen. For det er tunge greier, og det er jo det Arsenal har gjort siden det 18. minuttet her. Og det er skliman, og det er kollaps vi er vitne til. Barcelona mater på. Shit. Dette her er jo et ekstremt bra Barcelona-lag. Samuel Eto'o skårer jo første. Yeah. Og jeg er nesten litt sånn, glad for at jeg var for ung til å skjønne viktigheten av det oppgjøret her. Tenk deg hvor nervebrakt du hadde vært. Jeg hadde sittet der og bare bit i neglen. Ja, fordi det er så ille. Er det sånn som gråter når de taper og sånn? Ærlig sagt. Ja, jeg har grått i Arsenal-kontekst 3 ganger. Ja. Nummer 1 var når man vant FA Cup-finalen i, var det 2014 var det. Yeah. Det var 17. mai, så jeg dro hjem etter 17. mai-toget, satt hjem og gråt, for det var første trofé på mange, mange år. Denne dagen kunne jeg ikke bli med her. Og så gråt jeg når Cesc Fabregas dro til erkerival Chelsea, etter en tur innom Barcelona. Og siste var... Nei, det skulle vært i år. Det skulle vært i år, når de hadde løftet bøtta. Men det gjorde de ikke. Så jeg har fortsatt en 3 til gode. Det er ikke så lenge siden jeg gråt av fotball, faktisk. Oi. Apropos. Jeg gråt av at Jørgen med Klopp sluttet i Liverpool. Så du har litt følelser både her og der, du? Men da ble jeg... Jeg har ikke sett noe Liverpool på 100 år. Det er sikkert sånn vi snakket om tidligere i podcasten, så dette med at de hadde storhetstid når jeg på en måte så på fotball når jeg var yngre. Mm. Men det var et eller annet med at alle var så leise, og jeg fikk det opp på TikTok, og så ble det sånn rørende, og det var så... Jeg ble litt sånn, nå måtte jeg tørke mitt hår, ja. Vet du hva? Nei, men det er jo en... Og han har fine tenner. Ja, og de er jo naturlige, de. Ja, 100%. Kjempenaturlige. Men det er liksom, han virker som en så fin fyr da. Ja, og jeg tror det er også derfor han har fått et softspot hos mange andre da, meg inkludert. Det er liksom bare sånn, det er trist for hele ligaen at han tar turen nå. Jeg vet, men hva skal han? Du vet sikkert det. Nei, han tror jeg skal ta seg i hvert fall et friår, kan jeg si for meg. Ja. Men samtidig så er det sånn, jeg glemmer litt at fotballmanager blir eldre. De blir jo nærmere og nærmere pensjonistalder. De kan jo sikkert pensjonere seg litt tidligere også, hvis du er så kjent manager. Jeg vil jo ikke tro at den inntekten er veldig liten. Ja, sånn som han godeste Ole Gunnar Solskjær, han har jo ikke hatt jobb siden han fikk sparken i United, han. Så det, de får noen deilige sluttpakker dersom de ikke ordner seg helt. Ja, fy fader altså.
Hva har du gjort med en sånn lønn? Sånn fotballspillerlønn? La oss ta Jeg hadde kjøpt en fotballklubb, ja. Og du hadde det gøy! Ja. Som Ryan Reynolds har gjort. Ja. Ja, rett og slett. Det var faktisk et spørsmål som jeg ikke rakk å komme til. Ja. Men 100%. Hvis jeg hadde vært Erling Braut Haaland, så hadde jeg kjøpt Molde. Og der skjer det! Nei! Der skjer det. Og det vondt å se. Det målet her har jeg sett så mange ganger. Og det helt forferdelig krise. Det gikk jo så fort. De gjør det. Det var bare sånn, yay, vi fikk inn igjen. Nei, kødda. Ja, de bare presser og presser og presser og presser. Og her er det jo en Thierry Henry som sier etterpå at, og det er alltid de store navna som får headlinesa. Henrik Larsson kom jo innpå her, en svenske. Det var Larsson. Jeg hadde det. Tenkt å ta en Sara Larsson-greie. Så ja. Tenkte jeg, nei, sikkert ikke. Og så var det det. Det er veldig riktig. Gøy. Henrik Larsson, han er jo et stort navn. Men i forhold til Ronaldinho, så blekner det litt. Shit, altså. Og det er så jævlig bittert å se på i retrospekt. Men nå har man liksom fått gjenopplevd en traume. Det her er litt sånn der bearbeidelse for traumer for min del. Ja, velkommen til din psykolog. Ja, takk for det. Takk for det, det trengs. Ja, det var sykt da. Tenkte jeg å sitte der og se på det her. Det er, men er det på grunn av det røde kortet? Jeg velger jo å si det, men ja, altså, du får jo veldig, må jo bli litt sånn demotivert i starten når du får den rett i trynet så tidlig, og så en mann mindre. Men så kommer liksom den der boosten ved 1-0 også. Så det er bare sånn, det kunne gått så mange veier. Men dette her er da den eneste Champions League-finalen Arsenal har spilt i. Og det ender altså med tap. Det er trist, men ja, for den er jo på 90. Det er på 90. Der, ja. Og der er det, ja. Nå er jeg stolt av deg. Jeg var helt sikker på at siden vi skulle se kamp i opptak, så var dette der noe som, der hvor de vant. Ja, nei, hadde det vært en annen Champions League-finale de faktisk hadde vunnet, så hadde jeg satt på den. Det er helt riktig. Men det er jo en klassiker. Så ja. En annen ville nok vært å sette på Liverpool mot Milan. Men jeg måtte se den her på et eller annet stadie. Så det er en god seriefinale. Og så gjenstår det å se hvem som vinner av Dortmund mot Real Madrid. Man kan komme med en prediction der. Jeg sier Real Madrid vinner 2-0 etter fulltid. Jeg har en ting jeg vil snakke med deg om. Okay. Som er fotballrelatert. Oi, dette er spennende. Ja, nei, det er ikke så mye. Jeg bare, ok, skal jeg starte nå? Kjør. Hvilket øyeblikk er det du husker best hvis du skal ta, altså det behøver ikke være Arsenal engang, men bare sånn gjennom hele din, altså alt du har sett av fotball, hvilket øyeblikk skiller seg ut? Det som skiller seg ut i største grad er, i det man også snakker om Dortmund i en Champions League-finale, min lokale klubb, Odds BK, de var i Europa-liga-kvalik, tilbake igjen i, var det 2017 kanskje? Jeg tror det var pluss minus 2017. Og det er ikke så lenge siden, da. Ja. Og en liten klubb fra Skien, innbyggertall på, jeg vet ikke, er det 20.000 eller noe? Vestfold? Ja. Nei, ja, Telemark må sies. Er Skien i Telemark? Hovedstaden, Kristine. Dette tar vi ikke med. Den er med. De går i hvert fall opp i ledelsen. Jeg trodde Skien var i Vestfold. Never mind, fortsett. Yes, de går opp 3-0 mot Borussia Dortmund. Champions League-vinner. Tidligere klubb til Haaland. What? Ja, og da var det helt enorme scener. Men det ender i 4-3-tap. Det er ikke så lenge siden, da. Nei, det er ikke det. Så det er mitt desidert største øyeblikk. Det her kunne vært mitt verste dersom jeg var gammel nok til å forstå det. Det er jo veldig bra, da. Så satse på at man kan få en replay av Barcelona-Arsenal i en selvfinale. Det har vært en gøy kamp å sette, da. Det er akkurat det, for vi pleier som regel å avslutte med en brandfakkel hva angår fotball her. Min brandfakkel, som jeg velger å avslutte sesongen med, er en spådom for neste sesong. Okay. Og det er at Arsenal vinner Champions League. Og det står jeg for, og kommer til å sette et par kronasjer på. For jeg backer gutta mine til neste år. Spanderer du fotballkamp med meg hvis de vinner? Det er greit. Har du sagt det? Det er deal. Ja. Det er deal. Da skal du få ta med meg til utlandet. Den er god. Jeg kan spandere flybilletten min selv, men du skal få betale kampen. Ok, og vet du hva? Jeg synes det fungerer veldig bra. Og så er det ikke hvis de vinner, det er når de vinner, Kristine. Helt riktig. Har du en brandfakkel? Jeg vil si at jeg er en vandrende brandfakkel, for jeg er medgangssupporter. Men Haaland burde vunnet gullballen. Ja. Det er en brandfakkel. Ja. Vi har flere på lager. Ja, bare sånn. Her er det fakkeltog. Let's go. Jeg prøver å finne noe som kan gjøre folk sinte i kommentarfeltet. Du nevner jo det med megasupporter. Ja. De kommer til å si sånn, du har ingenting på denne podcasten her. Nei, men jeg føler at vi avvepner ordet medgangssupporter litt. For det er sånn, så lenge du liker, eller så lenge du trives i posisjonen, why not? Ja, det er sant. Og så får vi se, kanskje det kommer en
flink og nice nordmann om 10 år, og så plutselig er jeg på Polen. Ja, hvem vet? Nei, men en ting som jeg glemte å spørre om også, for det, jeg meldte før du kom inn døra her at Kristine Arntzen er et fjes vi kommer til å se fremover på TV-skjermen, det tror jeg. Ja, gøy. Hvilket reality ville du vært med på i, hvis du kunne velge? Jeg har et jeg vil komme lenger enn deg i Farmen. Hei, jeg kom på tredjeplass. Det er umulig. Jeg tror kanskje jeg ville vært med på Forræder, ja. Eller noe som spillet var jo gøy da. Yep. Kanskje 71 grader nord. Jeg hadde gjort det så ræva, men det hadde vært bra TV. Mm. Ja, jeg tror det er tre liksom gode. Det er høye mål, men så gøy. Så da kontrer vi. Hvis du da kommer lenger enn meg i Farmen, Aka vinner hele driten, Så spanderer du fotballen tilbake. Det er nydelig det. An eye for an eye. Helt riktig. Nei, men da har vi to gode veddemål. Det gjenstår å se hvem som vinner hva. Det har i hvert fall vært utrolig hyggelig å ha deg, Kristine. Ja, samme tilbake. Gøy at du vil ha med noen som ikke er liksom helt superfotballinteressert. Nei, men jeg følte at jeg overrasket positivt. Du er ikke blant bonbon, det er du ikke. Yes. Nå har det vært 29 mennesker her inne, og jeg vil sette deg sånn, hvis det her er toppen, det her er bunn. Sånn rett under middels. Der. Det var det jeg gjorde på ungdomsskolen. Ja, litt sånn playoff-kamp. Posisjon, vil jeg si, utifra et tabellsystem. A win is a win. A win is a win. Og så gleder jeg meg veldig til å se om du lander et intervju med Ed Sheeran nå til sommeren. Da må jeg se om jeg klarer å blande deg inn i der. Hils han fra meg, ja. Jeg er blant top listeners hvert eneste år. Jeg elsker Ed Sheeran. Ja, jeg må også spørre hvilke fotballer han er på. Vet du det? Ja, han er Ipswich-fan. Å, ja, ikke sant. Og de rykker opp til Premier League i år. Så det burde du ta med deg. Det er notert. Congratulations on the promotion, Ed. How are you feeling? Ja. Litt sånn sportsvinkling der, men, jeg kommer til å sende deg melding, for jeg husker ikke noe av det du sa. Nei. Hvilket lag eller noe, men, ja. Ipswich. Det er okay. Litt sånn ripsbusker og andre ripsbusker og ipsvits, ja. Men uansett, følg med på alt Kristine finner på, enten det er på morgenshowet på Energy, eller om det er på hennes egne kanaler, Kristine Arntzen på Instagram. Mm-hmm. Det har vært en glede. Thank you. Takk for at dere har følt med på hele sesongen. Kos dere i EM-heta, og så snakkes vi på nyår igjen. Hold lakene rent. Adjø.